tar sånn skikkelig sats. Men ja, vi kan bremse den veien, da får jeg bremse den veien. Det der er jo... Hæ? Se, der er jo veien der jeg har fått inn her, ja. Nei, der går den ned egentlig til Kristiansand byen. Da skal jeg henover her. Og så skal jeg henover her. Jeg så på tappen der, skal vi se. Der er jo typisk en båt. Det skulle egentlig ha vært båt, skulle ikke det?